verden ellers, så det ofte litt mer lengre avstander, og ofte litt mer sjø også, hvilket kan føre til noen spektakulære løft, som kanskje noen har sett på TV. Denne karen her, Frode Sundsdal, ligger rett bak sjefen sin, som vi nesten må kalle han, Ugens Grås. Dermed jo Marit og Frode begge med på å kjempe om Europamesterskapet. Og Marit gjør jobben sin, kan man si. Mikki Fors vinner dette hitet her, tett etterfulgt av Marit Strømøy, som ligger bak og kontrollerer det hele. Skulle det komme noen I veien, så kunne hun bare kjøre motoren sin foran dem og sprute ut vann på ruta. Det faktisk lov. Men altså da, hun kommer på en annen plass, og det hyggelig da, at hun her I Drammen, og publikum forventer litt å se henne. Per Arild Edvardsen må nok ta seg en tur I depot, men Marit var ganske fornøyd. Ja, altså jeg ble litt klemt I starten I første, på det første reset, og måtte egentlig bare dra av og forsøke å finne et spor, for det var, døra var stengt. Så jeg kom dårlig ut, men nå på andre sprintreset så kom jeg jo mye bedre ut, og da gikk det jo mye bedre også. Mellom sprint 1 og sprint 2 så snur de startrekkefølgen, det vil si at vinner du sprint 1 så må du starte bakerst I sprint 2. Og det gjør du jo for å skape tight racing, hvilket selvfølgelig bra for publikum, men fra et sportsmanns synspunkt så synes jeg vinner. Du best, da du best, og da skal du starte på pole position. Men det sånn det fungerer her, og det fungerer også sånn I en del med bilsport, og det derfra de har hentet det. Og I dette tilfellet så var det jo bra for min del, men for starten her I Drammen ekstremt viktig, ettersom det såpass kort og ikke så trang, men veldig, veldig kort bane. Urettferdig eller ikke, Marit Strømøy kom på en annen plass rett bak Mikki Fors, teamkameraten. Ugens Grås ser vi nede på en femteplass. Det kan være forskjellen på et europamesterskap eller ikke. Det får vi se da når Grand Finalen går av staben etter hvert. Med 60 000 innbyggere og sol I været var alle ingrediensene til stede for at det ble en fartsfest I Drammen denne dagen. Da må det være morsomt å være T250-fører og komme og vise seg fram foran så mange publikummere I godt vær. Dette altså en rekrutteringsklasse, så har man et ønske om å bli den nye Gjelsten eller Røkke, så det mulighet for å starte her og bygge seg vei oppover. Pål Dirk Nilsen altså på vei til å gjøre det, og kjører nå neste år med et helt nytt Class 1-team som satser tungt. Her ser vi Marius Fredriksen kjøre forbi Tore Svennevig nedover mot runding. Og her kan det faktisk se ut som Marius Fredriksen har et forsprang, men innersvingen har alt å si. Og du ser her at Tore Svennevig han sikret den plassen han lå på. Og Marius Fredriksen må bruke en runde til på å se om han kan komme seg forbi til slutt. Men det var båt nummer 57, Nicolas Holøyen, som stakk av med seieren I denne klassen. Og vi tok en prat med han om hans målsetninger videre I karrieren. Du gjør det veldig bra I 250-seriene I Norge. Hva målsetningen på litt lengre sikt? Det vel F1 til, ja, det det store målet. Har du noen plan for hvordan man skal komme deg hit? Det bare å stå bort I pitten og mase på de gutta som har større team enn deg selv? Ja, det vel bort å titte og krype igjen en klasse oppover. Ny klasse, nye førere. Her ser vi fører nummer 33. Rune Andersen gjør seg klar til å kjøre T400-løp. Dette en litt større klasse med større motorkraft. De kjører alle sammen italienske Selva-motorer, som altså spesiallagde racing-motorer. Og samme system her som I Formel 2000. Lyset skal slukke, og da det fritt fram. Disse båtene kjører en litt mindre bane, men de skal alle sammen likevel helt nederst til jernbanebroen, der hvor disse andre Formel 2000-båtene kjørte. Så skal vi se et eksempel på glittrende racing. Her ser vi I den rosa båten Jill Natalie Hasle, eneste jente I feltet, som har begynt å kjempe mot Rune Andersen I båten foran. Og vi skal nå her se hvordan man skal kjøre båt på en sånn bane som dette her. Vi fikk vite I etterkant at Jill Natalie Hasle hadde faktisk litt problemer med motoren, selv om hun kjører glittrende her. Men det førte til at hun valgte en mindre propell, som gjør at hun får større akselerasjon ut av en sving. Og det var den taktikken hun kjørte på hele veien. Vi så hun tok innersvingen her. Nå ligger hun side om side med Rune Andersen, som da I teorien skal ha en større toppfart. Men her ser vi at det lite han får gjort nedover denne strekningen. Og når da Jill Natalie gjør sånne svinger som dette her, hun borte I bøya nærmest, og snitter den på vei ut igjen. Og da det ikke mye Rune Andersen kan få gjort med hun. Vi tok en prat med henne, hun gikk av året med en soleklar seier. Jill Natalie Hasle, du vant første hit I T400, og du måtte kjempe ganske mye der med båt nummer 33. Fortell litt om løpet. Det var ganske spennende. Det går gøy å ha noen å klive med hele tiden, for da blir det litt mer ekstra spenning og sånn. Og da føler du at du må jobbe litt ekstra. Så det... Ja, hva var taktikken for å komme seg forbi? Det var egentlig bare å gi bongass og ta den så fort jeg fikk en mulighet I en sving.
Hvordan, altså blir det lett å bli for engasjert og kanskje gjøre noe feil når du ligger bak der og prøver å presse på? Jeg får veldig presentasjonsangst, altså det, hvis du ligger noen bak deg, så er det lett å feile og ta på en tverr eller et eller annet sånt, så det er mye å holde styr på egentlig. Så. Du er også en jente som er mer eller mindre alene i din klasse. Hvordan føles det? Er det greit å ha en jente som er litt høyere opp i gamet som viser vei? Ja, det er koselig det at vi er flere. Og bare begynner alle sommer. Er det målsetningen eller å komme seg i et F2 eller F1-sete til slutt? Jeg har ikke tenkt så langt egentlig. Det har det gøy mens jeg er her også, ser jeg. Det blir spennende å se om Jill Natalie ønsker å følge i Marit sine fotspor. Og mens vi ser disse flotte bildene fra Drammen, skal vi til en som ikke har det så bra akkurat nå. Per Arild Edvardsen, husker vi stoppet på race 2 i Formel 2000 og er nå i gang med å jobbe på motoren. Vi tok en prat med han om det han holdt på med. Nå har vi skjært vår første motor for dagen. Og setter vi på B-blokka nå, egentlig bare for å få kjørt videre. Ja, for det stoppet på siste runde i heat 2. Hvordan skjedde det? Nei, det var vel rett og slett stempeldetonasjon, tenker jeg, at stempelet brant opp. Så antageligvis på grunn av at jeg satt motoren opp litt for hardt, men det var jo for å få litt mer hastighet. Følte allerede i sprint 1 at noe var feil, han ville ikke dra ut maks turtall, så antageligvis så for høy tenning eller for små dyser eller begge deler eller et eller annet vare. Så vi får forske litt mer. Nå er i hvert fall den blokka ettertrykkelig ferdig, så vi ser den der har erfaringsmessig dratt litt mer turtall, så jeg bør være mer konkurransedyktig på toppen, men det akselerer vesentlig dårligere. Grand finale nærmer seg, og spenningen stiger i de forskjellige teamene. Kanskje aller mest for Frode Sundsdal og Uge Skross på Safin-teamet. Vi tok en prat med dem før det hele brakte i gang. Nei, nå er det taktikk på høyt nivå. Jeg har jo jobb som å passe på den i helgen. Det var det vi så i den siste sprinten her, at jeg lå og kovret ryggen på han hele veien. Og nå har vi all in, så Ugis han er så nervøs at han orket ikke engang å ta et intervju. Han måtte få roe seg litt ned. Han er regjerende mester, og vinner han finalen nå, så forsvarer han titelen. Og jeg skal gjøre min beste jobb bak han for å prøve å spre ut feltet og få den nødvendige avstanden som vi trenger for poengene til. Ja, du starter jo litt unna han i startposisjonen, gjør du ikke det? Jo, dessverre. Jeg starter på 8. for poengsystemet er som det er, at de slår sammen de to sprintene. Og jeg får en hard jobb med å komme helt opp i rygg på dem, men den tar vi. Mari Strømøy virker veldig avslappet i det hun synger for samarbeidspartnere og venner i teltet sitt. Men hun kan også ha en viktig rolle å spille sammen med Mikki Fors, som leder EM-mesterskapet. Her ser vi han, og vi får høre hva slags taktikk de har for å sikre seieren. Jeg kjører jo først og fremst på min egen plassering, og så får vi se hva det blir underveis. Men vi har jo muligheten da til å gjøre noen avtaler underveis. Ikke førerne direkte, men radiomennene på bryggene kan jo snakke med hverandre. Men jeg tenker ikke så mye på det nå. Først og fremst er det viktig for meg å konsentrere meg om starten, komme kjapt ut. Og så får vi se om det, hvordan vi ligger an. Lykke til. Takk. Ja, det blir spennende å se om piratene på Safin-teamet kan ta seieren fra Mikki Fors. Her ser vi han kjøre ned mot depot, klart til start på Grand Final. Drammensløpet skulle egentlig være det nest siste på Mercury-kalenderen i år. Men Stockholmsløpet har blitt avlyst. Det vil si at det er dette hitet her som gjelder. Det er nå det skal presteres, og for å sikre da EM-mesterskapet. Fremdeles åpent, det er altså Uge Skross og Mikki Fors det står om. Og det blir spennende å se hvem som stikker av med seieren til slutt. Vi skal ta en titt på startoppstillingen. Mikki Fors har altså sikret pole position etter å ha gjort det bra i to heat, men rett bak da Uge Skross. Det blir spennende å se hvor hjelperen ligger. Marit